Hei da, hallo! Hyggelig hei, se deg. Hyggelig å se deg. Så fint at du vil komme. Bare hyggelig, stig på. Det er sånn, vet du, at bare jeg er ute og henter avisen, så er den jo like glad som om jeg har vært i Afghanistan i 3 år, vet du. Ja, ikke sant? Oi, se her, ja. Her sitter jeg og jobber. Ja, det skjønner jeg. Er dette for noe, da? Det er bøkene mine. Så det her blir bøkene til? Ja, her sitter jeg og jobber fra morgen til kveld. Å skrive en ungdomsbok for meg er på en måte det samme som å skrive en voksenbok, men jeg forutsetter kanskje ikke at leserne har all den kunnskapen inne som en voksenbokleser har. Så mye bøker? Dette er Krim- og spenningsbiblioteket mitt, faktisk. Her inne på kontoret samlet det jeg har av norsk og internasjonal krim og spenning. Alfabetisk, må vite. Så bra. Her har jeg en egen hylle med det som kan kalles kodelitteratur, altså Dan Brown, Gert Nygaardshaug. Min fascinasjon handler jo om hva som gjør mennesket til et troende vesen. Hva er religion? Hva er guder? Jeg forsøker å sette dette inn i en sammenheng som gjør at en tenåring i 2013 kan lese denne boken og oppleve den undringen som disse mysteriene representerer. Hei, gutten. Hei, gutten. Ja, så fint. Å være forfatter er jo tidligvis et ensomt yrke, men heldigvis så har jeg et kontorfellesskap med han karen her. Han heter Teddy, toypuddel på 6 år, som gjerne sitter på fanget mitt eller ligger på gulvet bak meg mens jeg skriver. Så boken er jo en slags detektiv fortelling, bare at mysteriet er en oldtidsgåte. Kom her. Skal du hjelpe meg litt? Ja, kom. Ja, skal du hjelpe meg å skrive litt?